William Barr Lafferty, og er født og oppvokst i USA, men født inn i en veldig sterk irsk katolsk familie der borte, med alle mine beste foreldre fra Irland. Og det er en vesentlig del av min interesse. Jeg kom til Norge for å skrive en doktorgrad i 1968, og har vært her siden. Så man kan si at jeg er en ekte 68-er, fullstendig. Tema er veldig spesiell, litt annerledes fra de andre temaer vi har hørt hittil. Litt bredere og helt eksplisitt, kan man si, katolsk. Så i den sammenheng har jeg behov for å si at jeg selv er født og vokste opp katolsk. Jeg hadde til og med en veldig kort periode i min ungdom hvor jeg studerte for å bli en trappistmunk. Men det gikk relativt raskt over, og jeg gikk videre til andre saker. Poenget er at det er en utgangspunkt, er paven, men budskapet i veldig stor grad dreier seg om tema for dette møtet, det mer allmenn, tvær religiøse samtaler og forskjellige modus for å håndtere religiøsitet. Det er handlingens språk, klimatrusselen, som er det som vi har blitt bedt om å snakke om i dag. Og jeg har tenkt å gjøre dette i forhold til tre hovedpunkter. For det første, hva er Laudato Si? Hva er dens egenart og funksjon? Hvorfor er det så kritisk relevant akkurat nå? Dette er en av de viktigste sidene av mitt eget engasjement i dette her. Fordi jeg har brukt, jeg var først forskningsleder på Institutt for samfunnsforskning i mange år, og så ble jeg professor i statsvitenskap på Universitetet i Oslo, med en spesialisering i demokrati og politisk deltagelse. Men så i 1992 ble jeg bedt av Norges forskningsråd om å overta et veldig spesielt prosjekt i Norge, som het Prosjekt Alternativ Framtid, som var stiftet av Erik Dahmann i sin tid. Forskningsrådet overtok det, og de ba meg om å komme igjen som ledelse for å prøve å få en mer fokusert forskningsorientering på det. Så fra 1992 til 2009 forsket jeg og mitt eget lille institutt på Universitetet i Oslo på implementering av Brundtland-rapporten. Hva gjorde vi i Norge for å oppfølge forpliktelsene som ble gjort ved Rio-toppmøtet i 1992? Så det var et rent sånn evalueringsperiode om hva skjedde etter Rio, og hvordan kunne man både evaluere og forhåpentligvis forbedre satsingen. Så det er den bakgrunnen som jeg har i forhold til dagens tema. Det tredje spørsmålet er enda mer relevant, forhåper jeg, til dagens tema hos dere, og det er: hva er den religionsteoretiske relevans av Laudato Si? Hva er Laudato Si? Det er, som de fleste av dere er klart over, en encyklika, skrevet av en gruppe ledet av og rundt pave Frans. Og en encyklika er en offentlig uttalelse fra en sittende pave med perspektiver og retningslinjer om saker som paven mener er av særskilt etisk betydning. Og pavebrevene er på
på mange måter den det høyeste uttrykk for autoritære holdninger I den katolske kirke. Det da paven bestemmer seg for at her et tema, her en sak. Jeg har behov for å markere min egen paveperiode I forhold til. Og vi kommer tilbake kanskje litt til at det veldig interessant I denne sammenheng at Laudato Si et av bare to encyklikar som Pave Frans har utgitt, og den andre hadde med, det heter Fide Dei, det hadde med tro å gjøre. Og det interessante her at Laudato Si egentlig den første, fordi den tidligere om troen, den ble overtatt fra Benedikt. Så Benedikt hadde skrevet tre kvart deler av brevet, og da Pave Frans kom inn, så bare videreførte han og sendte ut. Med andre ord, det kun encyklikken Laudato Si som kommet fra den sittende paves hånd. Det ganske viktig. Form og intensjonene med encyklikken har variert gjennom tidene, men hensikten klar I alle varianter. Det drejer sig om en religiøs formaning fra den katolske kirkens øverste myndighet. Laudato si, min signori, lovet være du herre. Titlen tatt fra lovsangen til Frans av Assisi, skrevet cirka 1224. Og flere av sangens strofer begynner med Laudato si, mi signori. Den følgende strofen så en signaltekst fremhevet I pavebrev. Lovet være du, min herre, for søster jorden, vår mor, som oppholder oss, og dette oversatt til, interessant, sustains us, på den offentlige fransiskansk oversettelse, og som leder oss, governs us og frembringer frukter og gress og fargerike blomster. Dette signalteksten som paven selv fremhever og som etter mitt skjønn veldig treffende for Laudato Si, fordi paven opptatt faktisk av moder jord som bærekraftskilden til alt liv på jorden. Og enda mer spesiell, man tar Frans av Assisis uttalelse at det den naturlige jord, naturen, som bestemmer over hva vi egentlig kan gjøre. Den utøver en slags styringskraft på alle arter på verden, og spesielt selvfølgelig på menneskearten. Hvorfor Laudato Si så kritisk relevant akkurat nå? For det første det omfattende trusler mot demokrati generelt sett I verden I disse tider. Det de sterkeste og mest generaliserte angrep på demokrati som vi opplever. Hos demokratisk teoretiker finnes det to hovedpremisser for at demokrati I det hele tatt kan fungere. Dette ikke da de betingelsene med valg og med frihet og med rettigheter og så videre. Dette logiske betingelser for at man kan snakke om hva et demokrati egentlig Det første rasjonalitet, dialog og beslutninger som kommer fra det. Uten en premiss om rasjonalitet mellom deltagere I demokrati, vil ikke demokrati kunne sies å ha de betingelser som nødvendige for at det skulle fungere. Hvis rasjonell diskurs og beslutningssystemer basert på rasjonalitet ikke ligger til grunns, så snakker man ikke om demokrati. Og hvis I den utstrekning rasjonalitet utfordret,
så har man problemer for demokratisk gjennomføring og funksjonalitet. Det andre hovedpremiss fellesskap. En felles identitet, grunnleggende felles verdier og mål. Denne forutsetningen helt avgjørende for at demokrati skal faktisk fungere som styringssystem. At den skal være effektiv. Medlemmene i fellesskapet må ha en form for felles identitet, hvor de kan utøve rasjonell diskurs og foreta rasjonelle beslutninger som strukturerer det felles rom for handlinger. Disse premissene helt avgjørende. Det svikt i disse premissene, så har man store problemer å få demokrati til å fungere. Og i vår tid både rasjonalitet sterkt utfordret, spesielt i løpet av de siste 2-3 år. Hele diskusjonen om fake news, medier fungerer. Man må huske at i USA, den fremste amerikansk demokratiteoretiker, Thomas Dewey, var opptatt av faktum at du måtte rett og slett kunne ha en felles forståelse for i det hele tatt, og utdannelse som i det hele tatt kunne fungere. Så begge to under sterk utfordringen over verden generelt sett, men spesielt i den vestlige verden, hvor de har blitt tatt for gitt. Det også en konstatert svikt i den vestlige demokratiske modellen. Den vestlige demokratiske modellen har blitt stemplet av en av vår tids fremste demokratiteoretiker, Robert Dahl i USA, som konkurransedemokrati. Det kalles også for liberal pluralisme, eller i den senere tid, går tilbake og president Clinton i USA erklærte at ja, det et form for markedsdemokrati som USA står for. Og med det mener de at man skal konkurrere, at demokrati en analogi for et marked hvor politiske partier konkurrerer om velgernes stemmer, og hvor prinsippet at den som da vinner i valget, den vinner styringsrett, rett og slett. Styringsmodellen som underbygger FNs prosjekt for bærekraftig utvikling også i en helt avgjørende nedadgående profil. Da etter 2. verdenskrig, FN sto fram som det systemet som skulle organisere alle de nye stater i verden. Alle skulle være nasjonalstater, styrt av konkurransedemokratiske modeller, og FN og internasjonale system skulle koordinere dette. Det også i den senere tid en alvorlig undergravning av FNs evne til å koordinere og styre. Alle klar over at det nå har blitt nesten et lek for noen verdens ledere å dra til FN for å rakke ned på andre medlemmer av FN-samfunn og til å underminere FNs styringsevne. Det tredje grunnen til at Laudato Si er så relevant, at det en økende allmenn erkjennelse av behovet for en ny geologisk etikk. Dette i vår tid de problemene som oppstår i forhold til alle de konstaterte krisene som man leser daglig om, og som i økende grad gjenspeiler eller viser at vi i en krisesituasjon. Og det den som har gjort at våre yngste generasjoner og eldste generasjonen, både besteforeldre og Grete Thunberg, har da gradvis sagt at nå må vi gjøre noe.
Da jeg kom tilbake fra et foredrag i Roma i fjor, hadde jeg blitt invitert ned for å orientere om hvor det bærekraftig utvikling i verden nå. Hvor står vi i forhold til bærekraftig utvikling? Og mitt svar var helt klart, vi står ikke, vi sitter. Og at de krisene som kommer er klar tegn på at vi trenger en ny form for handling. Så som sagt, frustrerte skolestreikere og dypt bekymrede besteforeldre trenger et nytt, mer allment og mer autoritativt verdisystem. Av alle disse grunner så har Laudato Si en helt spesiell relevans langs de forskjellige linjer. Det er brevet kan profileres i forhold til noen rask stikkord. Det er personlig etikk kontra partipolitisk etikk. Det er et langsiktig og helhetlig ansvar versus kortsiktig partipolitisk gevinst. Økologisk rasjonalitet versus kost-nytte rasjonalitet. Økologisk fellesskap versus patriotisk fellesskap. Og økologisk demokrati versus konkurransedemokrati. Alle de karakteristika til venstre finnes i og ved en forståelse for Laudato Si. Alle de til høyre er kjernetegn av konkurransedemokrati, den gjeldende demokratisk modellen. Hva med den religionsteoretiske relevans av Laudato Si? Det som er mye nærmere hovedtema her nede. Essensen i brevets forståelse av Gud er søster, moder, jords impuls til livet. Gud er livet, livet er Gud, velkjente begrep hos alle kristelige varianter av den vestlige religionen. Klodens iboende livskraft er et transcendentalt begrep for Gud. Budskapet er ikke nytt. I et tidligere apostolisk brev, Paulus til romerne 1:20, leser vi at «For det man kan vite om Gud ligger åpent foran dem. Gud har selv lagt det åpent fram. Hans usynlige vesen, både hans evige kraft og hans guddommelighet, har de fra verdens skapelse av kunnet se og erkjenne av hans gjerninger. Derfor har de ingen unnskyldning. De kjente Gud, men likevel lovpriste og taket de ham ikke som Gud. Med sine tanker endte de i tomhet, og deres uforstandige hjerter ble formørket. De påsto at de var kloke, men det endte i dårskap. Det er dette dårskapet Pave Frans åpent, ærlig og forskningsmessig skolert formaner oss til å rydde opp i. Budskapet er ikke rettet mot katolikker, men mot alle kirkesamfunn og alle mennesker på jorden betraktet som et økologisk samfunn. Pavebrevet Laudato Si avsluttes slikt. Majoriteten av klodens befolkning kaller seg troende. Og det burde få religionene til å gå i dialog med hverandre for å beskytte naturen, forsvare de fattige og bygge et nettverk av gjensidig respekt og broderlighet. En åpen og respektfull dialog mellom de ulike økologiske bevegelsene er også nødvendig, da det ikke er mangel på ideologiske konflikter mellom dem. Alvoret i den økologiske krisen forlanger av oss alle at vi tenker på det felles gode og går fremover på dialogens vei, som krever tålmodighet, askese
og generøsitet i det vi alltid husker at realitetene står overfor ideene. Slik avsluttes Laudato si. Og hva menes med realitetene? Ganske eksplisitt, det vises til vitenskap. The Intergovernmental Panel on Climate Change kom ut med sin aller siste rapport dagen etter at jeg kom tilbake fra Roma og mitt foredrag om hvor alvorlig situasjonen var fra et styringsperspektiv. Så ble vi møtt av den nye vurdering fra IPCC at tiden vesentlig knappere enn vi trodde. Og helt siden, bare i løpet av de siste 6 måneder, har tegn på krisen i den økologiske tilstanden i verden økt daglig. Jeg sier et stort takk til Pave Frans, og likeså for oppmerksomheten.